Hei, jeg heter Elisabeth, og jeg skal vise deg hvordan du enkelt kan finne fram på endela.no. Vi begynner på forsida. Her finner du utdanningsprogram, men også alle fagene våre. Vi går inn i biologifaget. Her ser du alle emnene i faget. Trykker du på innholdsknappen oppe til venstre og følger menyen bortover, får du full oversikt over alt innholdet i faget. I hvert av underemnene finner du både fagstoff og oppgaver. Går du inn i en ressurs, finner du også kompetansemålene. Her får du igjen en oversikt over fagstoff og oppgaver knyttet til emnet. Du kan også klikke på tilleggsstoff for å finne mer informasjon. Oppe til venstre kan du trykke på fagnavnet for å komme tilbake til fagets forside, eller du kan trykke på NDLA-logoen for å komme tilbake til hovedsida. Her finner du også tverrfaglige tema med ulike caser, verktøykasser og NDLA-film, vår egen filmtjeneste.